Alright, folkens, hjertelig velkommen tilbake til Just Cause 3. Oi, så mye motion blur det var, synes jeg rundt. Håper ikke det er et problem. Alright, så vi brukte tanksen til å sprenge masse drit her siste gang, og det funker helt utrolig bra. Nå skal vi get to the chopper! Ok, så vi gjør bare hoppe inn her, og så skal jeg fly? Å, herregud, jeg skal fly. Shit, ok, jeg må se på kontrolleren her. R2 increase, L2 decrease. Ok, we got this, let's go. Dette går aldri bra, Ok, vi flyr. Oh yeah, let's go. Altså, jeg var jo en pro-pilot på Battlefield 3. Alright, der er blast! Incoming! Oh shit! Hvordan lander man den dritten her? Ikke noe! Ok, I'm down. Let's go! Let's blow some shit up! Hvorfor skal skytte? Er det her? Bang, bang, bang! Oi! Hvordan sikter man på det spillet her, egentlig? Ow! Ok, jeg skal komme opp. Jeg skal opp i et tårn og man the gun. Hvordan må du være her igjen? Nei, det var granat! Ok, hjelp! I'm fine. Det er bare et kjøttsår. Nei, det var granaten igjen! Hvordan gjør man det her? Der, ja. Ok. Finns det noen trappe i det bygget her? Kan man heller ta trappe i stedet for? Det her var litt mer minst til å finne trappe der. Skal vi se. Use the mounted gun. Ja da, ok. Ok, vi kommer oss opp igjen. Vi har minigun! Det er en soldat igjen! Oi! Nei, er det flere da? Detach gun. Kan man gjøre det også? Ok, for en som aldri har spilt... Oi, hva skjer nå? Jeg flyr! Jeg blir Superman! Oi, dæven. Døde jeg nå? Oi da. Hva faen? Failed! Retry. Ok, sorry folkens. Dere ser på en PC-mann som skal prøve å spille konsolspill. Det er som... Å fortelle en kid at her, ta sykkelen min, og så bare sykler du uten støttehjul. Finns det noe sånn aiming support eller sånn cheats her, så jeg kan få sikte bedre? Ok, folkens, vi er tilbake på tårnet igjen nå, og har fått tak i minigun igjen. Hvordan vi klarer det her igjen? Forsøk nummer to! Det er helikopteret! Det er helikopteret! Yes! Det er bare å holde inn i knappen, så går det fint her. Det rister godt hvis det ikke gjør det. Ride it in. Alright! Vi klarte det! Det er svart skjerm nå da. We did it! You know, I mean, I did it and you helped some. But we make a good team, eh? Frigo and et cetera. Ja, vi tok en selfie. What the fuck? Wow, I look amazing. Ok, skyldiger. Tima. Tima. Ali Umar al-Mask. Radius not shattered. Scaffold intact. Ah, the scrabble might have dated. Ancient. Time for upgrade. Come see me when practical. Or practicable. I must investigate which is which. Dima. It's nice to see you too, Dima. Oh. Hello. Hello. Okay. Mission complete. Welcome home. Oh, nice. Okay, vi har klart første mission, folkens. Så... Your grappler is still outdated. Come see me for upgrade. This is a dangerous undertaking. Rebellion in Medici. Follow me. For something entirely not clone related. Come. It's an improved model. We can begin field test immediately. Do you still have your parachute? Sí. Good. I'm glad we were able to reduce the catastrophic failure rate. We were cautious, thorough, safety-minded, not like... Dima. Remember Guatemala. I am not cut out for field work, but you rescued me. After Guatemala, I was assigned to study Bavarium. Bavarium exists only in Medici, it's curious. In addition to its magnetic properties, Bavarium... can be refined into a powerful explosive, or almost limitless fuel source in the wrong hands. Oh, Rico, Bavarium is in the wrong hands. We're going to change that. I know I can count on Mario, Dima. What about you? I made a lot of mistakes, Rico. Forgiveness begins with action, Dima. Yes, but I...
No more excuses. I will help. I will meet you at the outpost, Guardia Alpha. You can help me test some new equipment. Alright, så vi har fått noe nytt utstyr vi skal teste nå for noe Bertha som var så hyggelig I sted. L1 til Reel In. Reel to Pair, ok. Good. Now, try again. Must rule out beginner's luck. Oi! Good. Now come meet me at Guardia Alpha. Alright, så det en super trick som man kan gjøre for å komme fortere fram. Rico, stop! Don't! There. Oh, explosion averted. Explosion? Ah, safety first. Are you alright? Yes, move. Alright. I should be on hand to address any hiccups in the design. What? You are not afraid of flying, are you? Ah, no. An acrophobic agent. Preposterous. Oh, these are rebels. Salute. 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 What did you do to me? This is a march of technology. Your grappler has been updated. There is less chance for a violent limb detachment. You can now tether two items and retract. Your friend Mario suggested we call it Hatchinoth. Well, that name will likely not make it past you. This Guardia Alpha seems like a good place to start. Maybe take out that gate? Yes, it will allow you access to the outpost. Oh, I have noted that the rebels are weak at climbing fences. Poor diet, perhaps. I know you guys have had it rough, but this changes everything. This device will let me tear the outpost apart without bullets. Og vi fortsetter med flere greier, så L1. That did it. Hey. I'm going in. I'm going in! That's what she said. Hva skal vi gjøre her da? Skal vi... Dette ser ut som det kan sprenge, folkens. Skal vi prøve det? Vi bare... Og så... Oi, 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 oi. Lordy lord. Ok, pang... Oi, den! Her går det automatisk, jeg trenger ikke å gjøre noe. Eller? Oi! Oi, oi, oi! Krise! Jeg må ikke få det I høyet, var det ikke det? Kom igjen nå. Alright. En. Og den. Og så bare, jo! Genialt med sånne kule verktøy. Det føler meg litt sånn som James Bond eller sånt med alle de verktøyene der. James Bond, ja! James Bond, det en... Perfekt måte å gjøre det her på. Ok, yes! Destroy all fuel tanks. Let's go. Ja, du må sprenge da. Der ja. Oi, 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 oi! Oi, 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 oi! Ja, vi klarte det! Alright, det var dagens episode, folkens. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Jeg håper dere synes det fortsatt kult med Just Cause 3. Jeg prøver å klippe litt bort det som ikke interessant, sånn at dere hele tiden har noe morsomt å se på. Gjerne gi en tommel opp, og gjerne kommentere hva dere synes om mine konsolegenskaper. De ikke helt på topp, men jeg håper at de skal bli bedre etter hvert som vi spiller videre. Så hvis dere vil se mer Just Cause 3, så må jeg gjerne vite det. Tommel opp for det, eller kommentere gjerne under. Så ses vi neste gang, til neste episode. Så ha det bra!